Du ser deg i speilet? Mamma ser meg i den. Nei, etterpå. Andre gang. Ja. Det var kjempebra. Jeg har sett en edderkopp utom meg. Jaha. Så du en inn på stua en gang, da? Hvor gjorde du det? Da var den redd. Liker ikke den? Nei, jeg liker ikke den. Den får inn i dag, inn i natten min. Det er ikke noe lurt. Nei. Ikke inn i din heller. Nei. Ikke inn i nasen heller. Nei. Thank you.
det. Ja, ha det. Nå sprang du fort. Oi. Og nå sånn tull med at du ikke spiser. Men nok tull med det nå. Sant? Hva vil du ha på brødskiva, tror jeg? Og det var bra triks. Og så en sånn som du bruker, vet du. Begynner nå.
var så innbølle. Ja, her synes jeg alt bare er sånn. Nå skal vi legge over til for første gangen. Hva heter det? Nei, det må jeg gjøre. Hunde! Du vil ikke pille meg. Her er den der kopp. Nei! Nei. Nei.